Jeg er veldig opptatt av velferdsteknologi, smarte løsninger som kan hjelpe oss til å jobbe smartere og være mer effektive, sånn at en kan nytte tida si på andre ting også, for å få forvalte ressursene riktig. Ja, dette en festdag, og jeg klar for at IKT kan være med og forberede og understøtte morgendagens krav om gode IKT-tjenester. Vi er helt avhengige av å ha bearbeidere som er så engasjert og motivert å ta i bruk i teknologi. Det det betyr for oss, det vil gjøre at hverdagen blir enklere for oss. Vi har med oss oppdaterte opplysninger ut til brukerne. Vi har journaler vi kan slå opp i og lese om hva som er rapportert de siste døgnene, sånn at vi er oppdatert når vi kommer inn til de ulike vi går til hjemmene. Når en trykker på en vanlig trygghetsalarm, så bruker vi ganske mange minutter på å besvare den, for det går via alarmsentralen for sykehuset. Mens på giraffen så går alarmen direkte til mobiltelefonen, så vi har en responstid på 20 sekunder før vi har kontakt med brukeren. For det er veldig, veldig bra. Dette er jo ikke innført i drift enda, men vi håper jo at i løpet av høsten så skal dette også implementeres i drift på samme måte som vi nå gjør med mobilomsorg. For det er jo noe som vi tenker er kommet for å bli.